otherwise. Christmas, just like the ones I used to know, where the treetops glisten and kiddies listen to hear sleigh bells in the snow. I'm dreaming of a white Christmas with every Christmas card I write. May your days be merry and bright. Røndav kalv i elve, det var det flaut. Du klarte det meste. Har du drikket rødvin, Heidi? Ja, jeg drikker rødvin. Har du godt? Rødvin. Og likør og kosa deg fælt. Ja, that's me. Så pille. Er det noen stille barn, hører du? Ja. Da må jeg komme ta. Ja. Oi. Ja, nå! Du kan vente litt da. Vente litt. La oss se på den før han blir borte. Ja. Og der sitter alle ulvene. Vær så god, Truls. Vær så god, Truls. Ja, da. Så nå er du i fokus, og da kan du benytte anledningen til å hilse hjem, eller noe sånt. Ja, må hilse hjem, da. Hei, mamma og pappa. Ja. Nå er jeg på TV. Og så er mamma og pappa, da. Ja. Hei, der er jeg hjemme. Hei, Lukas. Nå er jeg hjemme. Så har du det bra. Hva er det du gjør? Nå blir du avslørt her. Aha! En mandarin! Nå setter vi oss og hviler og puster på en stund. Du ser over taket, der er jorden hvor Mattia bor. Oppe der taket der. Der har vi Trond. Sola, sjøen, vann, bading. Ingen. Det var det vi skulle. Gjette og funderte. Hadde vært så mange plasser før. Lyset alle meg, kjenne meg alle tanker. Hvis man flere steder tenker sør. Sett av gårde så stille, men jeg syns det var litt ille å bli sett av gårde hjemmefra. Omsider var vi framme på ordentlig bondelandet. Og en kraftig voksen stemme ropte. Så kom det fram en mann som kalte seg for onkel. Men ingen av oss kjenne fra før. Det var på Capri jeg så henne komme. Sammen, og etter to marsjer. Og vi var et syn, 40 vinter ifra by. På vei til ordentlig feriekoloni.
magic moments when two hearts are kept. Magic moments, memories we've been sharing. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. The way that we hugged to try to keep warm while taking a sleigh ride. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments when two hearts are caring. Time can't erase the memory of these magic moments filled with love. The telephone call that tied up the line for hours and hours. The Saturday dance, I got up the nerve to send you some flowers. Magic moments, memories we've been sharing. Magic moments, when two hearts are caring. Time can't erase the memory of these magic moments filled with love. The way that we cheered whenever our team was scoring a touchdown. The time that the floor fell out of my car when I put the clutch down. The penny arcade, the games that we played, the fun and the prize.
Jul, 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 jul. Det er fint her i dag, Truls. Nei! Der er vi i gang igjen. Mamma! Janus! Hjemme! Har du vært med i dag, du har hjemme? Jo! Har du vært i Ystad, da? Nei! Nei, vel. Jeg har vært der i hvert fall. Vi som bor på den starten. Bye. Ah.